really get the clicking. What I'm looking for is just a true that I can win kissing. If you want some never, just let me know. Som du ser, det her er jo ikke det jeg vanligvis gjør. Nå er jeg ferdig med nøkt, jeg må reise meg nå, svett ærlig. 2 sek. Sånn, det var litt bedre. Ok. Nå er det julaften, så jeg har jo pyntet meg, det er anledningen. Spennende, alltid like gøy med julaften. Men ja, det er jo ikke det jeg vanligvis gjør. For dere er veldig oppmerksomme, så dere kanskje aldri skjønt hva som skjer. Men for dere som ikke har skjønt det nå, det dere så at jeg gjorde, jeg lå sånn her på sykkelen min. Det er noe spesielt med det som heter for Aero Bars da. Med klippene, så vil jeg faktisk kjøpe meg en sånn temposykkel. Men det brukes da på olympisk og lengre distanser, så det er lov til å bruke det. Så greia her nå er at, du har sikkert skjedd det på titelen, og du har sikkert skjønt det nå, men jeg skal kjøre Ironman neste år. Det er jeg spent på. Det blir sykt fett. Så Ironman i Jönköping 4. juli, det er tanken. Ironman, for dere som ikke vet hva det er 1900 meter svømming, 9 mil sykkel og halvmaraton da, etter hverandre. Så det blir jo liksom det første langdistanse triathlonet mitt. Det gleder jeg meg masse til. Så jeg har begynt å trene med det, med aerobars og lengre løpeturer og alt det der. Alt ligger i henhold til planen egentlig. Så jeg har gjort noe kjempespennende nå, siste uka. Jeg har nå blitt offisiell ambassadør for BioRacer. Det er jeg kjempestolt av. Det er ordentlig kult. Så den skal jeg komme masse gøy med neste år. Jeg skal ta meg en tur på nyåret nå, så får dere se litt hvordan ting skal gjøres der. Der er det proft opplegg. Men ja, de skal være med på Ironman-reisen min, og alle andre samarbeidspartnerne mine skal selvfølgelig også være med på Ironman-reisen min. Dette blir kjempebra. Så nå har jeg fått trent meg ferdig for i dag. Det er jo ikke treningsfri jula, det vet vi jo. Så nå sitter jeg i sofaen, slapper av, juletreet opp. Alt det er pyntet, det er Nidarosdomen på TV-en og alt. Så nå er ting bra. Så det var egentlig bare en litt kort oppsummering, litt oppdatering til dere som følger med. Så tusen hjertelig takk for året som har vært nå. Det har vært kjempemye kult som har skjedd. Jeg har fått lov til å oppleve mye, jeg har fått lov til å være med på mye. Så jeg er veldig takknemlig for de samarbeidspartnerne jeg har. De har bidratt til masse bra i år, og skal bidra til masse bra neste år også. Så det har jeg kjempemye tro på. Så fra meg til dere og alle andre, veldig god jul.